De fleste svervtypene har den ulempen at de lett kan gå opp. For med små barn blir sverd gjerne ganske røft behandlet. Da grunnleggende sablen mer egnet. Man har en fullt oppblåst ballong som man har sluppet litt luft ut av. Så lager man en bitteliten boble, et par centimeter. Så lager man en foldebrett på den størrelsen her. Slik. Og så tar man og vier ut foldebretten og trer resten av ballongen gjennom foldebretten. Slik. Her har man da en sabel. Og den tåler veldig mye mer før den går opp.